Christopher, fin pass opp på Champini som drar seg løs og så setter han den så enkelt mannen vi pratet om før matchen I stor form skater rundt og bare setter den langs isen og da det de tilreisende fra Fredrikstad som bra passning på med backhand synker, ser etter muligheten og det lekkert grunne spill og da vi like langt Fantastisk passning fra Sundqvist til Sunek. Ser ut som det Salsten som har voldsomme smerter, så som har landet ordentlig fælt bak målet der. Gryne kommer to mot en flippas, og så det nok en gang. Så lekkert gjort det der Sunek med sin andre på bare et par minutter. Inne foran Langdalen finner du din mann også. Det Gryne som uheldige, setter den I eget mål. Den tung. Så det Stjernen som kan få en kjempemulighet. Mikkelsen inn til Langdalen og utnytter det til det fulle Stjernen. Og tar tilbake ledelsen 3-2, kommer 2 mot 1. Prakteksempel på hvordan man skal løse en 2 mot 1 situasjon. Heldig som drar med seg den Champini, det en god egenskap det også. Få med seg pøkken ut av vanskelige situasjoner. Og der sitter vel 4-2, gjør den det ja? Ja, det Christopher som inne. Slår både 2 og 3 ganger ringene foran Pietele. I hvert fall Christopher som jubler, ser vi her. Danowski ser så fort det går med stjern 21, og nok en gang så det Gryner som sist på den pucken når den forsvinner inn I eget mål. Danowski som tramper på, skal spille den tvers over. Hopper den over kulleblad til Hallstrøm, medbestår, bra plassert. Bra med seg den videre, se på Hermansson, det glimrende gjort, Kjærelin foran Hermansson, og setter 6-2. Enorm soloprestasjon av unggutten. Hvor mange det I matchene at bekkene foran mål tar de returene, spesielt I undertall, måker de vekk. Vinne de duellene foran eget mål og se på Farrell bare danse seg gjennom. Og 7-2 til Stjernen. Kyle Farrell, og det høyt nivå. Og så det Champini som bryter mellom beina på Pietele. Lekkert gjort fra Champini. Pirker den forbi. Kommer stjern 3 mot 1. Hermansson tvers over mot Christopher. Dårlig passning fra Hermansson, så får muligheten igjen her Champini. Og så sitter for Hermansson. Får ikke passningen over til Christopher, og da tar han hele saken I egne hender I neste situasjon. Og der ebber ut. Stjernen tar med seg en knallsterk 3 poenger tilbake til Fredrikstad. 9-2 ender det til slutt I favør Stjernen.